Hvor skal jeg se? Oh, ja, du ser på meg. Skal jeg se på deg, ja? Jeg ble litt flakket litt med blikket der. Så du er ikke helt klar? Nei, jo, men altså, jeg er jo vant med programlederrollen nå, sant? Så derfor så føler jeg at det ble litt vanskelig akkurat der. Ja. Er det en rolle du alltid har vel hatt, egentlig? Ja, skal du på TV så må du jegge gjøre det selv. Det er det som er mottoet her i Apex. Jeg likte jo at du så på meg når du lurte på hvor du skulle se, fordi jeg pleier å ha regi. Du er jo regissøren min. Programleder og regissør har altså funnet seg godt til rette i rollene. Nå skal Apex lage TV, og nedtellingen av første episode er på oppløpssiden. Vi har jo kompetansen til å lage vignetter, til å lage musikk, til å filme, til å lage kule grafikk. Så her bruker vi all den kompetansen i vår egen formidling, og det er jo kjempegøy. Dette gjør vi fordi det er gøy, og vi har lidenskapen, og så får vi håpe at folk liker det. Det skal jo ikke være usagt at vi har faktisk hatt casting her. Vi har prøvd programlederrollen. Og det er klart at med den kompetansen som vi sitter med her på huset, så er det jo ingen andre som er god nok. Og det har mer med det å gjøre, at de klarer ikke helt å formidle den lidenskapen som vi faktisk har her på huset. Og det, derfor var det viktig at Tore liksom tar ballen først i hvert fall og får satt en standard, og så får vi se etter hvert. Hvorfor starter dere nå med å lage TV, Apex TV? Nei, vi ønsker å vise det vi holder på med, både løsningene vi lager og ikke minst kundene våre. Og det er sånn at det er mye av det vi lager som ikke du klarer å se hvorfor det er gjort og hvordan det er gjort. Så vi ønsker å ta folk med på baksida og forklare litt mer hva vi gjør og hvorfor vi gjør det, og hva kunden får igjen for å investere i teknologiske løsninger. En ny måte å få markedsføre seg selv på? Ja, det er nok en markedsføringsdimensjon i det hele. Det er klart det. Vi ønsker at flere skal se det som vi holder på med, og vi ønsker jo å framheve det som vi gjør. Da. IT-selskapet lager nett-TV om hva de jobber med og hvordan de gjør det, og det kreves nok en viss interesse for teknologi for å få utbytte. De kunder som vi tar inn i dette konseptet, de forteller jo fra et helt annet ståsted enn egentlig det teknologiske, hvorfor de valgte å gjøre ting sånn som de har gjort det. Og der kan vi på en måte være med og ha en misjon der. Jeg bare sier litt om det, fordi det å gjøre ting og forklare ting på en enkel måte, det er vi jo eksperter på ikke gjør i IT-bransjen. Og det prøver vi å gjøre her. Altså, vi prøver å lage enkle beskrivelser av gjerne komplekse systemer, sånn at alle skal forstå, og alle kan se nytten av det, og hvorfor en bør investere i en løsning av som gjør en funksjon. Tekno-TV med respekt for seg selv inneholder selvsagt en andel duppeditter. Når vi finner et tøft verktøy ute der, så kan vi bare lage en kjapp halvannet minutt og forklare det, sånn at andre kan få benytte seg av den tingen som vi har funnet. Så det blir det rolig av. Har du noen eksempler på hva gadgets eller ting dere skal snakke om i Apex TV? Ja, altså vi har, i morgen så slipper vi 4 episoder, og en av de handler om et verktøy som heter Likealizer. Hva er det da? Jeg kan ikke si det her. Og så viser dere at IT-folk også, de gjør seg på film. Ja, det vet vi jo ikke helt. Espen her, han har smugkikket, og han sier at han var med selv i en episode. Han sier at han må ut i sol og mer, og jeg må trene mer. Og så skal jeg bare bedre meg god til i morgen, altså. Jeg lover det.